hei, nå det blitt julaften. Og jeg sitter hjemme I, hos foreldrene mine I Åsgårdstrand, og bare venter på at det skal bli julekvelden. Og nå har vi holdt på og vært fantastiske I 24 dager. Det har vært den morsomste desembermåneden jeg har hatt noen gang. Og jeg har lært meg å klippe og lime og tryne og filme. Og jeg har fått utrolig mye fine historier fra dere. Og jeg har lyst til å takke veldig for at dere har vært med og vært engasjert I dette fantastiske prosjektet. Og nå håper jeg at vi alle kan ta en ordentlig juleferie, og at den blir som den blir. Jeg håper den blir fin, og at den blir uperfekt, I hvert fall helt sikkert. Og så vet vi det at vi I hvert fall sammen om å gjøre så godt vi kan. Og vet dere hva? Nå kom jeg på at I går fikk jeg vite at ordet fantastisk på dansk et av nyordene, kåret til et av nyordene I Danmark I 2015. Altså fantastisk et av de danske nyordene. Så neste år så håper vi, Norge, at vi også får lov til å få fantastisk inn I språket vårt. For vi fortjener det. Gå ut, vær uperfekt, og kos deg I juleferien. God jul!